Ok, etter planen drar Egil Johansen til konferansen i Brussel om 2 timer. Da må vi være klare til å rykke inn. Han vil være tilbake igjen allerede i morgen ettermiddag, så vi er nødt til å holde tidsplanen. Her er inngangen til huset. Det vil henge et overvåkningskamera på veggen til venstre. Jeg har sendt potetgull og en film til sikkerhetsvakten som jobber der. Han kommer til å sitte hele kvelden og se på film. Det gir oss mulighet til å komme oss inn, få tak i pengene og komme oss til helvete ut derfra. Det er nå du kommer inn, Sara. Du må klare å snike deg forbi kamera usett. Deretter strekker du deg opp og legger den svarte filmen foran kamera. Etter du har fått opp døra, så tar du av den svarte filla igjen, og så beveger vi oss sakte og stille mot trappa. Du er sikker på at det er kun ett kamera der? Du er nødt til å høre etter. Jeg har undersøkt dette, og det skal ikke være flere hindringer i huset. Safen befinner seg i andre etasje. Jeg leder han. Når du knekker koden, tar vi med oss alle pengene vi klarer og stikker. Dette oppdraget kommer til å gå som smurt. Du husker 2 potetgullposer, sant? Faen! Kode rød, det er et ran her! Slipp den baggen! Må ta henne over hodet!